President, globaliseringen har gjort verden mindre, på godt og vondt. Den gode siden kan vi betrakte hver dag i utvalg i forretningene. Vi har et økt internasjonalt varebytte mellom landene. Det er fallende transportomkostninger, det er økonomisk utvikling, og det er samarbeid som vi fortsatt kan glede oss over. Mye går bra. Men en problematisk side ved globaliseringen er også at barrieren er blitt lavere for norske borgere til å oppsøke krigsskueplasser, både til fare for seg selv, men også for påvirkning og senere mulig risiko for atferdsendring etter retur til Norge. Vi vet fra tidligere tiders erfaring at voldserfaring utgjør en forhøyet risiko, særlig hvis kamperfaringen er ervervet utenom rammen av den opplæring som vil finne sted under tradisjonell verneplikt, for eksempel for en etablert stat, og hvor man også da får en innarbeidet respekt for Genève-konvensjonene. Politiets sikkerhetstjeneste viet dette fenomenet økt interesse. I den siste offentlig tilgjengelige trusselvurderingen så omtalte PST grupper av ekstremister som gjennom deltakelse i kamphandler i utlandet får økt kapasitet til å kunne utøve voldshandlinger i Norge. President, i et fritt land så skal det ikke være generelle restriksjoner på å reise ut av landet. Det er en del av frihetsgrunnsetningen å ta opphold der en vil, selvsagt innenfor rammen av den lov som gjelder på det stedet den kommer. I den europeiske menneskerettighetskonvensjonen, EMK, er denne rettigheten inntatt i tilleggsprotokoll nummer 4, som etter å ha slått fast at, citat, alle har rett til å forlate hvilket som helst land, inkludert vedkommendes eget, så åpnes samtidig for unntak hvis reguleringen kan begrunnes i hensynet til nasjonal sikkerhet eller av hensyn til effektiv iverksettelse og beskyttelse av andres rettigheter. President, uansett retten til å reise fra Norge, er norske statsborgere fortsatt bundet av straffebestemmelser som skal beskytte mot vold eller andre integritetskrenkelser, uansett hvor i verden de finner sted. Vi kan altså gjennom nasjonal lovgivning sette grenser for hva som er lover og handlinger, også for norske borgere utenfor landets grenser. Et spesielt problem som fremkommer også av PSTs trusselrapport gjelder mindreåriges deltakelse konkret i borgerkrigen i Syria. Etter barnekonvensjonen er personer under 18 år definert som barn, hvor ungdommen selv ikke uten videre kan påberope seg en ubetinget rett til å velge oppholdssted, og hvor foresatte har det nærmeste ansvaret for oppfølging. Dette er plikter som foresatte har, i tillegg til, selvfølgelig, som vi kjenner til, at en ungdom meget vel kan pådra seg selvstendig straffansvar etter fylte 15 år. President, Stortinget har for nylig skjerpet straffelovens paragraf 147 rettet mot terrorhandlinger. Likevel kan det reise spørsmål om den fortsatte egnet til å forebygge krigsdeltakelse, som i et land hvor ikke terror har vært et formål, men hvor trusselen for Norge ligger i erfaringene fra voldsopplevelser de facto påvirker adferden eller har gitt konkret våpenkunnskap som senere kan tas i bruk i Norge, selv om det ikke opprinnelig fra begynnelsen av var meningen å utøve terrorhandlinger. President, fra tidligere så har vi jo hatt lovbestemmelser som ga regjeringen hjemmel til å nedlegge forbud mot krigsdeltakelse for norske borgere i de land som regjeringen anga nærmere presist. Jeg sikter for eksempel til lov av 19. mars 1937, som senere er blitt opphevet. Det er også blitt uttalt at den dagen de hjemvendte oppfyller kriteriene for å bli fulgt opp av PST, kan det faktisk være for sent. Man må altså legge vekten på regler som normerer og forebygger. Mitt spørsmål som denne interpellasjonen klinger ut med blir da følgende, om justisministeren mener at straffelovens paragraf 147 fortsatt er tilstrekkelig for å motvirke denne trusselen på en adekvat måte, og vil statsråden overveie en oppdatert lovgivning som kan forebygge krigsturisme?